Vær så god, frøk. Jeg skulle ha to tomater, en boks tunfisk og en boks sild, og så skulle jeg gjerne ha et snes musikk. Ja, med glede. Martin, kan du gi frøken Olsen varene? Kristin, kan vi få litt musikk fra lagret? Kan vi få noe musikk fra lagret? Jeg kan huske den gang jeg var ganske så liten, jeg og far min i demo i Lodalen utenfor fabrikken. Den skulle flytte dritten, og jeg kan huske den streiken. Vi sto sammen, vi var sinte, og vi var tusener som skrek. Tror dere at vi leker butikk? Tid er profitt! Sett opp tempo, og det straks! Det er mange år siden dette, og mange folk er litt slappe. Gamle revolusjonære er blitt late og sedate. Men når en prater om gamle dager, så bare ikke hør på. Vi må glemme dem nå, og synge der en sang før. Det er ikke noe som kommer til seg selv, er det lett som en spør. Sammen så veier vi flere tonn. Med litt rann hjelp, gjør det litt rann mann. Det er ikke oss som kjent oss her selv. Hey, yo. Nå for tida tar vi nordmenn for gitt. Da vi kan leve så fint på grunn av oljeprofitt. Jeg trenger tenke en dritt lenge på antet mitt. Så får vi samfunnet rivne på vår ene bli splittet. Det er ikke oss som kjent oss her selv. Vi har fått det vi har arvet fra arbeiderkampen. Men i man sto i sammen mot rikfolk og pamp. At folk streik, det blir streik. Vi lager møter og ramp. Så vi veik, Knut og jeg, og synger arbeidersang som går. Det er ikke noe som kommer til seg selv. Er det lett som en spør? For sammen så veier vi flere tonn. Med litt rann hjelp gjør det litt rann mann. Det er ikke noe som kommer til seg. Jeg er støgg som bind. Hvem i alle dager er det som har innbilt dere at dere kan ta pause midt i arbeidstiden når kundene har bedt om musikk? Dere kommer dere tilbake på arbeidet med en eneste gang! I 1975 så blir jeg 15, og så vil jeg være Chuck D. Jeg skjønte at da ble jeg nødt til å jobbe ganske hardt. Og da er jeg faktisk Chuck D. Kapitalen er nødt til å falle, du har rett til at dette er nesten som nevnt. Det er det hiten vi hentet fra 70-tallet. Og synge med blir du nesten nødt til å ta med. Det er ikke noe som kommer til seg selv. Nei, du hører, jeg vet ikke selv. Helt bare spør deg, men føler jeg ikke bare skjønner hva du gjør her. Det vi gjør er å sitte sammen spøler. Hopper langt og gata. Det er sånn at du hører. For dere begynner å bli gamle i faget. Og det har vært fett, så vi kan ikke klage. Men bli med de yngre, sammen er vi tyngre. Kom igjen og synger det med samvittig laget. Det er ikke noe som kommer til seg selv. Det er lett som en spør. For sammen så veier vi flere tom. Med litt rann hjelp gjør det litt rann mål. Det er ikke noe som kommer til seg selv. Det er lett som en spør. For sammen så veier vi flere tom. Med litt rann hjelp gjør det litt rann mål. Det er ikke noe som kommer til seg selv. Siste utgave av Klassekampen, det.